Yo, hallo folkens, hjertelig velkommen til en ny video. Jeg håper du har hatt en fantastisk fin sommerferie. Vi er endelig tilbake, og i dag skal vi ta oss og game litt denne Overwatch. Men før vi tar oss og gjør det, så ønsker jeg å kjøre på med en giveaway til dere, hvor du da kan vinne et valgfri Nordavind-produkt, enten en hettegenser, t-skjorte, kanskje en drikkeflaske eller en musmatte, altså who knows hva enn du har lyst på. Og alt du trenger å gjøre er selvfølgelig å like videoen her, ta oss og gjør det med en eneste gang. Gå under i beskrivelsen, klikk på linken, for den tar deg til Nordavind-disco og gå på giveaway-kategorien og reagere på det siste bildet, som er da selvfølgelig en giveaway med en emoji, og that's it, da er du med i giveaway. Så når det er sagt, så håper jeg virkelig at du gleder deg masse til videoen her. Du får ta og så abonner på kanalen min hvis du allerede ikke har gjort det. Du får legge en kommentar under i kommentarfeltet på hva du synes om Overwatch, om du ønsker enda mer Overwatch eller generelt hva du synes, og så får du kose deg utrolig masse med videoen. Så jeg kjører selvfølgelig på med min favorittkarakter, som er nemlig McCree og Ashe i Overwatch. Jeg kjører også DPS nå. Egentlig så er jeg faktisk en tank main. Jeg kjører mest Zarya egentlig, men jeg synes det er fryktelig artig å spille McCree og så spille som DPS generelt egentlig. Så da tar vi bare kjøre på. Du får ta også lead away, så får vi se på hvordan det her kommer til å gå. Jeg tenker at det aller viktigste det jeg gjør nå egentlig for å komme meg litt annet bak, og så ser jeg om jeg får ut, tatt ut noen healers eller eventuelt noen DPS. Ikke noe vits at jeg står og gjør mye skade på tanks her. Får se. Åh, ta ikke noe. Ja, der gikk han ut, nullig. Åh, så selvfølgelig så bruker du skjold da. Det er nullig, oh my god. Nei, mercy, mercy, mercy. Jeg skulle egentlig vært enda mer på enkelhet for å få dannet ut. Der da, ok. Litt av den bedre i hvert fall. Litt av den bedre. Vi får den for pointet da, det er jo det aller viktigste. Jeg har faktisk fått med det. Skal vi se. Supert. Da har vi fått det. Kult. Nydelig. Da har jeg bare skåret payloaden, og så er jeg bare å sikre dere her vinner her. Skikkelig Nordavind. Ikke se dem. Ah, jeg må fortsatt. Asha, ok, det var Widow, va. Jeg bare, oi, jeg skal ikke der, ass. Kan jeg pushe litt enda mer, ettersom vi har skjoldet til Winston her. Der da, Winston kan dive den. Nydelig. Fint, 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 ok. Nydelig. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Sweet. Dette går jo lekende lett, da. Dette går jo lekende lett, da. Asha, please. Skal se om vi får brukt ulten, da. Skal se om vi får komme dem litt ned til high ground her nå, så får vi bare ta så smelte av brukt ulten med en eneste gang. Det har jo vært så lekent. Vi får bare lure oss inn her. Kunne kanskje brukt den der, egentlig, men ok. Vi kjører på, vi kjører på. Prøv å få til den mercyen her. Ikke hoppe meg, du, da. Jeg har egentlig veldig lyst til å bruke noe. Ja, ok. Prøv igjen. Kjører på, kjører på. Nydelig. Fint det der. Æsj. Vet ikke helt på hvorfor jeg egentlig fikk til navnet der. Det var egentlig veldig rart. Hadde sånn, kunne jeg egentlig mer eller mindre gitt den til Rain, men ja, ja. Whatever floats your boat, tenker jeg. Kanskje det var feil også. Altså, jeg nekter å ta på det her nå. Jeg nekter å ta på det her. Det er rett før jeg drar... Det der er skje. Bare for å få ut enda mer damage på backline her. For jeg må egentlig prøve mer eller mindre å få ut heal damage. Og DPS. Ja, det er så svagt, vet du. Det er så svagt at jeg får nesten ut ingen. Kom igjen! Kom igjen! Hvorfor pushe ikke teamet mitt da? Kom igjen da, team! Kom igjen og pushe, please! Hvis jeg kan være så langt bak med dem. Come on da! Ok, så det som er planen min her nå, det er å smelte av ulten min. Hvis jeg får smelte av ulten min her nå, så kan jeg også ta oss og bytte. Ta ut heal her. Åh, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen. Please, please. Nei, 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 det er så dårlig, det er så dårlig, det er så dårlig, det er så dårlig. Få ut den her nå, få ut den her, få ut den nå. Kom igjen nå, kom igjen nå. Hvis den får til distractions her nå, så kan jeg gjøre sånn der. Så kan jeg gjøre sånn. Ja, det er pen den. Kom igjen, kom igjen. Åh, den små hit, den små hit. Nydelig. Sweet. Da får vi den, da får vi den, da får vi den. Ja, nydelig. Ok. Kult. Veldig, veldig fett. Trengte ikke å bytte til Ashe heller egentlig, så det var egentlig ganske fint run. Men det er helt... Nei! Så begynte jeg å spille litt grann tokat egentlig. Litt grann for mye solo og litt for lite teamplay. Tenkte også å bytte kanskje til Soldier, men ellers... Nei, det var greit, det var greit. Så jeg tenker vi tar attack med McCree, og så kjører vi på med defend her med Ashe.
For å se om vi får litt annet spice på det content her. Prøv å komme litt annet sneaker rundt der. Jeg bare tror jeg er med i jobbet. Sjekk at jeg skal dø på den der, ass. Det skjer ikke det, ass. Får den bedre med pointet ut, det er alle fem og har ikke en sjans på det her, ass. Jeg ser ikke en sjans i det hele tatt, i havet. Jeg får bare prøve å komme meg vekk her, og jeg har ikke en sjans til det her. Hva greier med sånne små legs, ass? Ok. Så de vil si at go far away, go. Ok, det er nere. Hvis de vil det, jeg går for en fara. Overhovedet ikke, men kanskje det er litt enda bedre hjelp det der enn... Det er faktisk noe så fullført med... Med Ash, vi får se, vi får se. Kom igjen nå. Jeg vet du keen på, jeg vet du keen på tomat, jeg vet du keen på tomat. Jeg vet du keen på tomat. Jeg vet du keen på tomat. Jeg kan ikke pushe for mye, vet du, det som blir, ja. Uff. Prøver jo litt damage her på hvor liksom jeg kan jo damage, men det som er greia er at jeg bare venter på det. Kjem til å komme et eller annet her nå, så bare gi meg som at jeg insta-døver. Fy, jeg må jo få litt av den lenge vekk da. Det er greit. Det er faktisk veldig, veldig greit også. Artig at jeg får prøve litt av Pharah, ettersom jeg ikke er så veldig god med Pharah i det hele tatt. Det er liksom... Det er McCree og Ashe jeg spiller mest. Vet ikke om DPS Morris og Soler bør være så langt ut, liksom. Jeg synes jo altså... Fortsatt, altså, det er greit. Bytta jo selvfølgelig da, men... Vi får se på hvordan det går. Hvis jeg får litt hjelp fra Farwire, så synes jeg at vi i alle fall kan ha det her. Vi kan prøve på en liten nest igjen da. Se om det går, jeg vet ikke om det går eller det. Selvfølgelig, selvfølgelig. Jeg skjønte det. Selvfølgelig. Jeg skjønte det. Jeg tenkte bare liksom å prøve å ta det, men det gjør jo ikke noe annet å skje, vet du hvor jeg er en. Asj, ass. Asj, virkelig. Det er ikke artig. Ikke artig. Jeg prøver en gang til, om det kommer til å bli en rask død. Jeg vet virkelig ikke. Vi får bare prøve å vente her nå, for nå tar hele laget absolutt alle sammen her. Vi bør ha litt mer damage, generelt, men ok, vi får se. Nice, den er fin, den er fin, den er fin. Pent. Kom igjen. Kom noen krit, kom noen krit. Healers! Vekk med, ok. Nei, slutt da! Gi det! Ha det vekk med hukken da. Please! Uff, det her er sort. Det her er virkelig sort. Jeg må... De må distrahere nok til at jeg får i alle fall ett. At jeg kan bruke ulten min en gang. Problemet med Road Dogg, vet du. Kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå, kom igjen nå. Nice, tre stykker. Fett, tre stykker. Fikk også Road Doggen akkurat som jeg ønsket det. Bare bounce han rett ut. Det var akkurat det jeg ønsket. Men så har vi selvfølgelig Main da. Det er Main som er stygg. Main er ikke artig. Og den klarte! Kom han på tre? Hæ? What? Kanskje det med laget bare smelte dem, eller? Bare smelte dem, eller var det en klassisk C9?
I don't really know. Så vi kjører på med en ny runde, og nå er jeg fortsatt i defend, og så skal jeg attack etterpå i runde nummer 4. Men jeg prøver i alle fall å kjøre opp med shoulder, ettersom de har Brodo og Yamorisa. Nå er jeg i alle fall kjører dem opp med Rain, som er helt greit også. Men jeg føler at jeg må ha litt mer damage enn det jeg har gjort frem til nå. Ashe var ikke sånn helt toppers der. Farah var helt greit egentlig. Synes det gikk egentlig ganske fint, men jeg føler at jeg må fortsatt ha litt mer damage her. Kan jeg komme over her? Ja da. Nydelig. Oh shit, ikke bra, fikk den ut. Prøv å komme på topp igjen, får en heal. Og så opp igjen. Må virkelig få til den mercyen. Nei, ja, det her kommer ikke å gå bra, vet du. Det kommer ikke å gå bra når Sarah bruker grabben. Ikke sant? Nå bør vi bare stå... Ok, tok den ut, den er grei. Prøv å komme rundt her nå i hvert fall, da. Kom igjen nå. Skal ikke få det her. Ah, for real. Da kan jeg bare dø, please. Pent. Kan vi prøve? Akkurat ikke. Det kan noe rufte i alle fall om dere har hatt sjans til å se på to tanks der, virkelig ikke. Men vi skal klare å ta pointet, vi skal klare å vinne det, altså jeg gir meg virkelig ikke. Vi skal vinne det her, kom igjen, vi skal vinne det. Så jeg gir meg virkelig ikke, jeg skal i alle fall klare å poppe litt av med McCree her. Problemet er jo at jeg er sikker på at de har satt og plaster inn bashene. Ok, en soldier i alle fall, vet de har Rain. De har, ok, Torbjørn da, ok, ja, men det er faktisk ikke det verste. Det er faktisk ikke det verste, det er nydelig. Den skjer ikke. Let's go. Få ut Bapper nå. Som er selvfølgelig bak dere skjolder her. Kom igjen nå, spak her nå. Jeg burde ha virkelig vært nærmere. Rangen på, se der da. Med en gang jeg går ned, vet du, så føler jeg ble one-tappet av Torbjørn. Nei, jeg burde nærmere. Det er ragen på McCree 8 så veldig langt, selvfølgelig heads og sånt. Så bare sånn luckshot, bare skyt til, helt tilfellig å treff. Helt skjut. Ok, nydelig. Nå får jeg i hvert fall fått ut en tank her nå. Kjempebra. Jeg er med. Jeg må prøve å gå litt av med clone switch her nå. To hits, nydelig. Nydelig, får pick out den. Pent. Ut med tørretten. Og så ble jeg picka igjen! Får ned et headshot igjen, liksom. Jeg har battet meg selv at den får headshot igjen, den her fyren her. Men nå har vi det. Ja da. Nå har vi det. Nydelig. Det er så deilig når vi vinner, så deilig når vi popper opp med victory. Det er så deilig, virkelig. Jeg håper virkelig at det Farah-klippet er det siste her. Jeg kanskje blir av det game også. What? Med McCree? Ok. Nå er jeg veldig spent. Ok, dere ja. Det var hele den jeg tenkte å bygge liksom til... Ja. Jeg tenkte liksom å bytte Ash der, men det ville jo ikke seg. Kult! Ja, fikk bare poppa da, fikk play of the game også, det er jo kjempebra. Så, ikke vers i det hele tatt altså, virkelig ikke. Kjempeartig, jeg digger Overwatch, virkelig. Jeg vil si tusen takk for at du så videoen her, hvis du likte videoen her, så får du gjerne legge en stor tommel opp, gjerne legge en kommentar under i kommentarfeltet, abonner på min kanal, delta i giveawayen, ikke minst, så kan du finne link til under i beskrivelsen, så får du ha en fantastisk fin av videoen, snakkes vi igjen med en ny video. Ha det!